kurva borti der. En kurva med strå i. Ser du hva som ligger der? Det en villand. Villanden handler om egentlig en familie som i starten av stykket har det meste, og i løpet av stykket mister alt. Tar du livsløgnen fra et gjennomsnittsmenneske, så tar du lykken fra ham med det samme. Han ble dømt, og jeg ble frifunnet. Han blir ofte sett på som skurken i villanden. Altså, det han gjør ender jo med tragedie. Livsløgner. Det handler om familiære relasjoner. Det er tidløst, og det kommer jo til å være relevant for alltid.